Gratulerer Sondre og Bente med den store dagen. Det en fantastisk dag. Det selvfølgelig veldig gøy å gifte seg, men det aller best å være gift. Så gratulerer så mye med dagen og kos dere masse. Sondre og Bente, dette en stor dag. Og jeg har gått foran og vist vei, og jeg kan bare si at dette blir utrolig bra. Spennende, kjekt, men ta godt vare på hverandre og lykke til. Kjære Bente og Sondre, jeg ønsker dere hjertelig til lykke med den viktige dagen som dere skal ha. Jeg var gift i 49 år, det er det som er kjærlig. Hei Sondre, gratulerer med dagen. Skulle likt å sette deg akkurat nå. Jeg tror du blir en flott ekte mann. Gratulerer med Bente, heimsjente, du kan ikke få noe bedre enn det. Tenker jeg, og til familien der borte på Mongstad, så vil jeg bare si, det får en flott svigersønn. Gratulerer med dagen, Bente og Sondre. Dette blir veldig bra. Jeg håper dere får en kjempefin dag, og velkommen tilbake på jobb. Det er tåpelig, Sondre. Ja. Det er litt tåpelig. Unødvendig. Men, altså, bryllup, hva? Takk noe å si. Ingen hinder. Egentlig ikke. Nei. Men, så, gratulerer, Sondre. Ja, gratulerer. Det er sikkert kjekt for deg. Mm. Men tenk på oss andre også, da. Ja. Kanskje. Ikke alltid like gøy for oss. Nei, det er det ikke. Nei. Kjære brudepar, kjære Bente og Sondre, hjertelig til lykke med dagen. Jeg håper dere har en nydelig feiring. Jeg hører dere har kjøpt leilighet og skal bo i Bergen. Det er viktig at vi blir flere bergensere, så det er en aktiv oppfordring før bryllupsnatten. Ha en hyggelig fest og hilse alle gjestene. Altid kjekt når noen finner kjærligheten i Bergen, og Sondre og Bente. Jeg har lyst til å gratulere dere hjertelig med bryllupsdagen fra ordføreren. Det er kjekt at dere bosetter dere i Bergen. Håper dere stifter familie i Bergen lenge. Lykke til med den store og viktige dagen deres.